Verden er i rask forandring. Selv her i Norge, som lenge har vært trygt og stabilt, opplever vi nå omveltninger. Hvordan vil fremtiden se ut? Vil samfunnet vårt fortsatt være fritt? Hvordan vil økonomien bli? Hva blir neste krise? Dette er spørsmål vi ikke vet svaret på. Men én ting er sikkert. Verden kommer ikke til å slutte å forandre seg. I Guds ord, Bibelen, står det at det kommer til å bli ekstra utfordrende å være troende i de siste tider. Flere opplever nå at Gud taler om å være våken og forberedt. Dette er noe av grunnen til at visjonen for Kingdom Trust oppstod. Kingdom Trust er et fond som skal brukes til å utruste og finansiere Guds folk i sitt kall, og samtidig sørge for hjelp og støtte til de troende i krisesituasjoner. Litt på samme måten som da Josef bygde et forrådshus for farao i Egypt. Når vi som tror reiser oss og står sammen i enhet og samler våre ressurser, da blir vi løsningen på utfordringene som vil oppstå i fremtiden. Ja, det var en liten video om organisasjonen Kingdom Trust. Og nå har jeg vært så heldig og fått med meg grunnlegger av Kingdom Trust, Linda Thunselle. Hjertelig velkommen skal du være til Midt på dagen. Takk for det, Målfrid. Ja, altså, du er en veldig aktiv dame, og så vi setter veldig stor pris på at du tok deg tid og kjørte og kom hit i studio for å være sammen med oss. Veldig hyggelig å få bli invitert, da. Ja, veldig koselig. Og vi vil høre mer om hva som ligger på ditt hjerte nå snart. Men først, Linda, du må fortelle litt om deg selv til seerne og lytterne. Ja, jeg er da 45 år og bor da i Hole utenfor Hønefoss og innflytter dit. Og så er jeg gift med Ole Eirik. Og vi har tre barn sammen. Jakob på 15 og Miriam på veldig straks 13. Og Daniel på 9. Så ja, trives godt der. Mm. Så bra, altså. Og du, altså, du er rett og slett grunnlegger av en organisasjon som heter Kingdom Trust. Og kan du fortelle litt om denne organisasjonen og hvordan det hele startet? Ja, det er jo, altså, Kingdom Trust ble jo født eller etablert i oktober 2022. Men det har jo vært en lang prosess før jeg kom dit, med masse puslespillbiter som jeg opplevde Gud ga meg gjennom mange år, som jeg overhodet ikke forstod noen ting av hva det handlet om, eller hva det hadde noen sammenheng, egentlig. Så jeg var veldig sånn, Gud, hva er det egentlig du prøver å fortelle meg? Det er noe du ønsker å fortelle meg, men jeg vet ikke hva. Og da i januar, jeg tror det var 2020, ja, så hadde jeg en ganske sånn frustrerende dag, og jeg gikk og banket på døren til naboen sin. Du, nå må jeg bare snakke med dem av disse bitene jeg ikke skjønner noen ting av. Og så når jeg hadde gjort det, så sier hun på slutten, du, jeg tror jeg har fått to ord til deg, sier hun. Og det var sånn, det var fond, og så var det stiftelse. Og i det hun sa det, så var det en sånn spillefilm som bare sjupp, gikk gjennom hodet mitt, hvor alle disse bitene bare datt plass. Og jeg bare, wow, nå skjønte jeg hva Gud prøvde å fortelle meg. Så gikk jeg hjem, og så brukte jeg 3 uker på å skrive ned denne visjonen. Så det er jo en organisasjon hvor vi har som oppdrag i å hjelpe folk ut i kall og tjeneste, legge til rette, samle ressurser, samle kompetanse som folk trenger for å utrette det kallet Gud har for dem. At de skal få lov til å få den hjelpen og rådgiveren de trenger når de trenger det, og økonomisk støtte når de trenger det. Så ja. Mm. Så flott, altså. Kan du si noe om det? Hvorfor er det så viktig at vi som kristne kommer ut i vårt kall? Ja, det er jo, jeg tenker jo at dette med, det er en tid hvor, som aldri før, at alle troende trenger å komme på plass, komme ut til det Gud har kalt dem til. Og grunnen til det er jo fordi at mennesker skal bli satt fri, mennesker skal komme til tro, mennesker skal bli helbredet, de skal bli komme på plass og bli utrustet og få den åndelige maten de trenger. Og hvis de troende ikke er på plass, da skjer jo ikke disse tingene. Og da lider jo Guds rike og har ikke fremgang. Derfor er det veldig viktig at troende kommer på plass. Og det er veldig mange som har et kall og en visjon, men de våger kanskje ikke å gå på det. Fordi de er redd, eller de har ikke noen å samarbeide med. Og derfor så er det
kommer vi inn i bildet og kunne hjelpe dem å komme i gang og utrette det Gud har kalt dem til. Mm. Så flott. Altså, hvem består organisasjonen da? Kan du si noe om det? Det er jo hovedsakelig han som er min samarbeidspartner, Jan Ole Sæteren og meg. Men vi opplever jo at det oppdraget vi har fått innebærer egentlig veldig, veldig mange flere. Vi opplever egentlig at dette er noe som skal tilhøre alle de troende Norge sitt. For at det vi skal være med å bygge opp er jo et fond av ressurser og kompetanse og penger som skal gjøres tilgjengelig for alle de troende i Norge. Og på den måten så opplever vi jo at vi skal bli mange flere. Per i dags dato så er vi to som jobber med det fullt ut. Og du snakker om, ja, eller dere er en tverrkirkelig organisasjon, og vi snakket innledningsvis i dag om enhet og hvor viktig det er at vi som kristne står sammen, og at vi skal faktisk kappes om å hedre hverandre, står det i Bibelen. Og dette med enhet, kan du si noe om hvorfor er det så viktig? Enhet er jo noe at når de troende står sammen, går sammen, reiser seg sammen i enhet, så for først så det er jo ikke begrensning på hva vi kan utrette sammen. Og det er så fort gjort i dag at veldig mange troende sitter på hver sine små tur, og er egentlig ikke relevante nok eller effektive nok, for de får ikke utrette det de skal. Men det er når vi samler ressursene våre, går sammen, står sammen, at vi kan utrette mer. Og så er det også forskjell på enhet og enighet. Fordi at vi troende kan jo ikke alltid bli enige om alt. Men vi kan likevel stå i enhet i troen, til kjærligheten til Jesus, og til det mandatet vi har fått, det å bygge Guds rike. Bygge Guds rike, og at mennesket skal bli satt i frihet og skal bli frelst, altså at vi kan ha samme mål. Så viktig, altså. Jeg er sikker på det sitter noen der hjemme og ser på deg og lytter til det du sier og tenker, åh, ja, jeg skulle egentlig ha litt hjelp til å komme ut i mitt kall, og kanskje de vet akkurat hva kallet deg sitt er, og ja, hvem kan ta kontakt med dere, eller hvordan kan mennesket ta kontakt med dere? Ja, altså det, vi håper jo å komme i kontakt med alle som har en kompetanse eller en ressurs som de ønsker å bruke til å være med å bygge Guds rike med. Om det skulle være juss eller regnskapsfører, eller om det er fondsforvalter, hva enn det måtte være, så ønsker vi å komme i kontakt med alle som har en kompetanse, men også de som brenner for å komme ut i den tjenesten eller kallet Gud har for dem. Sånn at de kan få lov til å få hjelpen de trenger til å våge å gå. For ofte så er det ikke alltid de trenger så mye praktisk hjelp, noen ganger hjelper de på, trenger noen å si, vet du hva? Dette har jeg tro på. Jeg står med deg. Jeg går med deg. Jeg skal være med deg og sette deg i kontakt med de menneskene du trenger, sånn at du kan utrette det du er kalt til. Og det er jo noe av det vi opplever at Gud har kalt oss til, å være mellomledd og være tilretteleggere. Sånn at, og brobyggerne, sånn at folk kommer i kontakt med hverandre. Ja. Og da kan folk gå inn på en nettside, eller? Ja, de kan gå inn på vår nettside, kingdomtrust.no, eller via vår Facebook-side, Kingdomtrust Norge. Kingdomtrust.no? Ja. Ja, men så flott altså. Og ja, må jeg spørre, har dere noen planer eller noen prosjekter i nærmeste fremtid? Ja, det er ganske mye. Men for å nevne noe av det, så er vi, altså vi har jo alle et arrangement allerede i morgen, hvor vi har dratt i gang. Det er jo et tverrkirkelig samarbeid med andre. Lokalt i Hønefoss så er det jo da et damearrangement, som vi kaller Afternoon Tea, hvor vi da deriblandt får besøk av Berit Drivdal fra Damer i byen, som skal gjeste oss, og det gleder vi oss veldig til. Og ellers så er det også et annet arrangement som King & Trust skal arrangere selv, som skal skje 2. og 3. mai, som er et to-dagers kvinnekonferanse, hvor vi, med motivet bak det, er jo for å kunne hjelpe de som har tatt kontakt med oss, som vi nå følger opp, som vi har et, det vi kaller VIP-program til, som har ønsket å komme, få hjelp til å komme ut til kalltjeneste, hvor vi hjelper dem praktisk å komme i gang, og legge til rette for at de skal kunne teste de gavene de har. Og så har vi et annet veldig stort prosjekt som går på dette med handel og et stor handelsportal som skal utvikles. Rett og slett for å kunne legge til rette for at menigheter, de som er kall og tjeneste, skal kunne få en inntektskilde på sikt som kan være til velsignelse for Guds rike. Ja, men så flott, så inspirerende å høre, altså. Og i morgen, altså i Hønefoss, er det noen som bor i nærheten av Hønefoss, det er det helt sikkert, så
må du ikke ta turen til ja, hvor var det det? Du, vi skal ha det midt i hjertet av Hønefoss, ja. På Torvet i Kirkens Bymisjon Café. Akkurat, og det klokka? 19. Klokka 19 i morgen i Hønefoss i Kirkens Bymisjon Café. Ja. Da blir det fullt med dame. Det gjør det. Det ganske mange som har veldig interesse allerede. Det jo veldig moro å se. Folk sultne på å komme sammen, og det fint. Så bra. Altså, vi må stå sammen i denne tida. Dame og menn, altså. Bygge Guds rike. Nå tida for å våkne opp og reise seg og stå sammen, altså. Helt riktig. Ja. Nei, men da vil jeg bare si hjertelig takk for at du kom, Linda. Det var veldig flott å kunne snakke litt med deg og høre om hva som ligger på ditt hjerte. Og, jo, takk. Ja. Det var veldig morsomt å få til å komme. Ja. Takk for at jeg fikk lov til å dele det vi brenner for. Ja, Guds velsignelse til deg og organisasjonen og alt det du foretar deg, altså, og familien din. Og, ja. For det. Hjertelig takk skal du ha. Takk, takk. Takk for at vi kom.